For å lettere forstå hva det psykosociale arbeidsmiljøet er, kan vi si at det består av to ting. De psykologiske faktorene og de sosiale faktorene. De psykologiske handler om innholdet i arbeidet vårt og hvordan vi opplever det. Og de sosiale handler om samspillet mellom mennesker. Det handler altså om arbeidet, opplevelsen av det og interaksjonen med menneskene på jobb. Det interessante med det psykosociale arbeidsmiljøet er alt det forskjellige det har innvirkning på. Det åpenbare, som for eksempel psykiske plager og søvnvansker, men faktisk kan det også påvirke deg fysisk ved å gi deg muskel-skjelettsmerter. Men hvordan fungerer denne påvirkningen, og hva har det å si for deg? Vi har det vi kaller risikofaktorer og beskyttende faktorer. Risikofaktorer kan ha en negativ innvirkning på helsen, trivselen og arbeidsevnen din, mens de beskyttende bidrar til å dempe denne negative effekten. Et eksempel på dette er høye krav. Det å ha høye krav i arbeidet kan ha en negativ effekt, men har du samtidig høy selvbestemmelse i jobben, som er en beskyttende faktor, så tåler du de høye kravene bedre. Og det finnes mange flere eksempler. Psykiske diagnoser og muskel-skjelettdiagnoser står for 60% av sykefraværet i Norge, og vi vet mye om hvordan det psykososiale arbeidsmiljøet kan påvirke disse. Det har mye å si for arbeidstakernes helse, jobbengasjement og virksomhetens resultater og produktivitet.